Nybyen Økern er et boligområde her som er delt i tre hovedfelt. Vi har en søndre boligpark, og vi har en nordre boligpark. Og i midten så går det en allmenn tilgjengelig tverrforbindelse. Og når vi bygger disse boligene, så tenker jeg at da er det viktig for meg som landskapsarkitekt at de får gode uterom, at her blir det hyggelig å bo. Er du en Oslo-boer, så skal du på en måte trives i uterommet du bor i. Du skal på en måte like det stedet du bor, og der har vi en viktig rolle. De arkitektoniske grepene til prosjektet er i hovedsak de skråskjertige simsene og det karakteristiske volumet. Og med sine rene linjer så skiller det seg fra omgivelsene og har en egen karakter. Det ligger også godt plassert i landskapet og passer inn i omgivelsene rundt. Materialbruken på prosjektet er i hovedsak lys hvit puss, som blir brutt opp med mørkere trepanel enkelte steder, både i vindusbånd, men også på balkonger og takterrasser, for det gir noe mykere og varmere atmosfære på disse zonene. I dag så er jo en av miljøutfordringene våre er jo de ekstreme nedbørsmengdene som kommer. Det kommer veldig mye vann på veldig kort tid. Og her på Økern så har vi bestemt oss for å legge sedum på alle takene. Vi har regnbed, og i tillegg så har vi også fordrøyningsgrøfter. Det er tiltakene vi har for å på en måte møte det. Jeg må si at dette har blitt et veldig vellykket og fint prosjekt. Både det estetiske med bygningsmassene og gårdsrommene, som jeg er veldig stolt og fornøyd over Nybyen Økern.